There's something very exotic about the land north of the Arctic Circle, and the people who live there have a special character also. It's deep, and when the summer comes, the light is enormous, and the nature is dramatic. De lever så nært Nordpolen og der isen begynner. Det er mørkt halve året, det er kaldt, og veldig mange mennesker i verden er fascinert over det som skjer oppe i disse kalde nordområdene. Men det er ikke bare is der, det er også mennesker. Og noen av disse mennesker spiller musikk. Og vi er så mange som gjør det at vi har et veldig godt symfoniorkester. Vi har en svenske som lederorkester, Christian Lindberg. Vi har noen internasjonale musikere og noen mange nordnorske. Og summen av det her, det er altså noe av det vakreste vi har. Et symfonisk orkester som setter lyden på det arktiske. Og det er vi blitt veldig stolte av i Nord-Norge. Sibelius, Tchaikovsky, Grieg, Ole Olsen, Berwald will be our main repertoire. We will probably be very well suited for that. Hvis vi kan starte med å profilere oss med nordnorsk Ole Olsen som en nordnorsk ukjent, dyktig komponist, men også spille store klassiske verk, men med en vri, en nordnorsk vri. Det skal være gjennomført, gjennomsyret av kvalitet. Og da har vi jo nå allerede, etter den korte tida, helt fantastiske turnéer på gang med blant annet en stor Kina-turné 2010-2011. Det planlegges plateinnspilling på BIS, flere plateinnspillinger og en stor Japan-turné. Veldig prestisjetung turné sommeren 2011. Altså der har vi hatt en enorm kreativ og veldig god dialog med både Lindberg, med BIS, med Rob Suff, med Robert von Bahr. Og da er det en komponist som er bare helt naturlig. Og det er en av de norske komponistene fra gullalderen som har blitt underkjent i mange år. Arktisk symfoniorkester skal være det orkestret som bringer Ole Olsen frem i lyset og gir han den anerkjennelsen han fortjener. Han har mange symfoniske dikt, han har en symfoni, men ikke minst så har han faktisk en trombonekonsert. Og det er jo bare sånn her, hallo. Altså går det an å ha mer flaks. Den har aldri vært fremført. Vi skal gjøre den på plate, World Premiere Recording med Lindberg selvfølgelig. Og det kommer til å bli storvis. Olsen var den mann fra Hammerfest lengst nord i verden som kom til Oslo og ble nedvurdert, som ikke ble sett, og Grieg var liksom den store. Nå skal vi hente han frem og fortelle historien om Nord-Norge, om verdens nordligste komponist, og vi skal gjøre det med det nordnorske symfoniorkester. From listening that it was Norwegian late romantic, that much I guess, but I'd never heard of Ole Olsen. It's really exciting that the most northern orchestra in Europe, if not the world, will also record music by the most northern composer in the world, somebody who nobody outside Norway has ever heard of, and I'm sure it'll make a great impact. A whole region in Norway stands up behind this Arctic Philharmonic Orchestra, and the government has its full support. So I think it's in a way a success story, a beginning of a success story. Dette er et orkester som er helt nytt. Vi har masse energi, masse spilleglede. Vi kommer til å gi noe helt nytt. Vi er et arktisk orkester som har den arktiske urkraften
i seg. Og vi kommer til å sprenge masse grenser og virkelig gi japanerne noe som de ikke har fått før. For vi ikke et fast institusjonsorkester som gjør dette uke inn og uke ut. Vi fresh hele tiden. Vi har knyttet til oss noen av de beste musikerne i verden. Vi har en av verdens mest spennende fremgangsrike dirigenter. Vi kommer dit med et kanonbra program. Vi har super solister, så det kommer til å bli helt strålende.